Ja, hola amigos. Dagens reisebrev er like kort som reisen vår var. Her satt vi på en strand sør-vest for Alicante og drakk morgenkaffe. Fant ut at vi må jo komme oss på en campingplass. Det er greit å ha litt fasiliteter. Toaletter er faktisk... Det er ikke oppskrytt i det hele tatt. Det er voldsomt kjekt å ha. Det er greit nok at vi har jo bobil, altså, men vi liker ikke å forurense den med dritt. Så det har vi rett og slett kuttet å bruke. Nei, jeg fatter ikke folk som vil drite i bilene sine for å se det sånn. Nei, vi tog og peilte oss inn på en campingplass som i hvert fall lå så nær Alicante som mulig. Og det ble på andre siden av byen, i en by som jeg... Ja, jeg husker ikke hva den heter, rett og slett. Jeg skrev det nettopp på Forskvær, hva den heter, men de har i hvert fall egen osbornokse. Så det er en by med egen osbornokse, så noe må det jo være med den. Ligger noen få kilometer på motsatt side av Alicante. Altså i nordøstlig retning. Det er en togstasjon her, så vi tenkte å ta toget inn til Alicante i morgen, tidlig på dagen. Jeg hadde egentlig tenkt å gjort det i dag, men det var rett og slett utslitt begge to, så det ble det ingenting av. Så vi la oss til på denne campingplassen som ligger her i den byen som jeg fremdeles ikke kommer på navnet på. Men dere kan jo bare se på Facebook-profilen min, for at jeg har skrevet det der. Campingplassen her, den bærer jo preg av å være lavsesong. Så de har et fint svømmebasseng og sånt som er operativt, men hverken bar eller restaurant eller supermarked eller noen ting sånt fungerer nå da. Det er jo bare i høysesongen. Det er relativt lite folk her også. Ja, her er inngangen til campingplassen. Som dere ser så heter den Costa Blanca. Det er jo litt av et navn det da. Nei, det er ikke noe mer å si om det. Det blir bare her. Vi tar som sagt en tur inn til Alicante i morgen. Da skal vi på en bar som heter, hva det har vi igjen het? Jeg tror det. Blitt anbefalt. Se om vi treffer noen kjente folk der da. Jeg håper det. Så dere får bare ha en riktig, riktig god kveld. Og så får vi håpe at vi våkner litt mer utkvilt i morgen. Det har blitt litt mye kjør de siste dagene. Men nå skal vi ta en liten pause. Jeg holder for øvrig på å laste opp alle kjørevideoene til en ny kanal på YouTube. En som heter Arel Dashcam. Så hvis du har lyst til å se Dashcam-videoene mine, så må du... gå inn på den kanalen, kanskje til og med abonnere. For jeg synes de forsvant sånn i totalen når jeg lastet det opp til livet uredigert. Så derfor er de på Arel Dashcam, ny kanal på YouTube. Velkommen til å følge den kanalen.